helt ærlig, de er forferdelige. Hva tenker du på da? Jeg tenker på alt, jeg. Maten er helt jævlig. Hvis du skal, eksempel jeg skal si deg. Vi var på dugnad for noen par dager siden, og vi skulle ha dugnad. Og nesten hele laget, alle var muslimer. Gjett hva de serverer oss da, gris. Ja, altså de skjønner ikke at muslimene ikke kan spise gris. Skjønner ikke det, de er helt tilbakestående i hodet, skjønner du. Men du sa nordmenn er forferdelige, hva synes du om de norske damene da? De er noe helt annet. men i dag da, så leste jeg i Aftenposten, det var på nyheten, at det var somaliske gutter hadde likt norske damer for mye. Så de gikk og flyttet opp kjørtet dem, så tok dem på puppene og sånn. Ja, men se nå. Norske jenter, de sier liksom at utlendinger gjør ditten og datten og... Skal jeg fortelle deg hvorfor det blir mye for voldtekt? Hvor de jentene her går nesten helt lakere, og de viser seg at her kommer her og krull meg, skjønner du? Ja. Og se hva de mener. Det du sier er at norske jenter ber om å bli voldtatt. Ikke ber da, men liksom når de går ut naken, liksom nesten helt naken, liksom eneste som mangler er bare liksom G-strengen liksom litt av på en måte. Hvor de går til Frognerparken og har på seg liksom kjørt, liksom du ser liksom en rasshøl i dem, så, og så drikker de seg drita full og jeg er ikke klar over at de er helt drita, og så sier de dagen etter at jeg blir voldtatt, eller så drar de til liksom på fest med noen kompiser, og så sier de jeg blir voldtatt. Det er deres feil. Men hvis jeg skal være kritisk til det du sier da, og da vil jeg tenke, men selv om de går kledd som de vil og sånn, og selv om de drikker og selv om de viser rasshølet sitt, så ber de jo ikke om å bli voldtatt. Nei, men ikke det da, men det er jo liksom, vi utlendinger her, det er mange som kommer fra sitt land, de er ikke vant til det, skjønner du. Ja. De er ikke vant til å se jenter gå sånn som de vil, skjønner du. Så kanskje de tolker litt feil, skjønner du. Hva synes du om disse somaliske guttene som nå i dag har blitt tatt for å løfte på skjørtene til jentene? Var de ikke unge? Hæ? Var de ikke unge? Jeg tror de var i 14-13 år da. Ja, og så sier FRP at foreldrene deres må lære dem oppførsel og sånn. Jeg tror de var nysgjerrige, hvordan jenter ser ut. De var jo såpass unge at de visste ikke hva de gjorde. A brother from Africa, we don't like to talk with Norwegian boys, but we like Norwegian women. So, Norwegian women. You like the Norwegian women? Yeah, but we don't like Norwegian man. Why? As long as we came from Senegal, we like our Norwegian women, because in African culture, we respect the women, but not men. You respect the women? But some of the boys just, Norwegian say they attack the women. Sometimes it's happened. We attack when we are full, when we drink too much, we attack. We have to attack, but when we are not a drink, we don't attack them, we respect them. I feel good. Har du vært sammen med norske damer? Jeg har bare pult dem, altså. For helt ærlig, jeg har aldri vært sammen, men jeg kommer bort til så mange norske jenter. Hvis jeg sender dette på radio, hva tror du folk vil tenke om det du sier da? For å være helt ærlig, bare send det. Bare send det. Fordi... Det er jo fakta, det er jo sant. Jeg sier sannheten, jeg lyver ikke. Jeg lyver ikke livet. Så du synes det er bedre å si sånne ting som skremmer folk fordi at det er sant, enn å si ting som ikke er sant? Nei, jeg har aldri vært sammen med norske jenter. Men jeg har vært borte i mange norske jenter. Og de var ganske hyggelige og veldig flinke i senga.